Velkommen til forelesning om digitale tavler onsdag 25.4.2012. Det hele starter klokka 09.15 i auditorium maks og varer i seks timer. Digital tavle, også kalt smartboard, av noen er en litt sånn forvirrende termologi. Smartboard er en leverandør. Digital tavle er en stor fellesbetegnelse på digitale tavler. Vi skal konsentrere oss om den største på markedet, smartboard, og deres programvare som heter Notebook 10. Som er en slags generell verktøykasse for læreren for å lage forskjellige undervisningsopplegg. Digitale tavler blir stadig mer og mer populært i norsk skole. Stadig flere og flere og klasserom får det. Mange skoler har nå digitale tavler i alle klasserom. og Da er det viktig at du som lærer har et forhold til dette her, og kan bruke det. Altfor mange av disse digitale tavlene fungerer rett og slett bare som et lerret. Et Så det vi skal vise dere, det er nå hvordan man bruker tavla og hvordan man bruker programvaren som følger med. Alle som fullfører dagen, vil få et kursbevis som kan være veldig greit å ha i CV-mappa si når man eventuelt skal søke seg en jobb senere. Før dere kommer til forelesningen, så vil jeg at dere skal ha installert programvaren Notebook 10. Det er å skrive 'Smart Notebook' eller 'Smart Notebook 10' i Google, så dukker denne opp. Du trenger et serienummer eller passord for å kunne få denne til å virke. Hvis ikke så er det en 30-dagers prøveperiode som du kan bruke. Her er Høgskolen Østfold sine serienumre som dere som er studenter på Høgskolen Østfold kan bruke. Veldig fint om dere da har lasta ned denne programvaren før dere kommer til forelesningsøkta vår. Så er det selvfølgelig viktig å ha med bærbare pc som denne programvaren er installert på. Og strøm er nok også lurt i og med at dette er en sekstimersøkt. Jeg kommer til å få hjelp av Interactive Norway, som er de som er best på dette her i Norge, til å undervise denne økta. Og Den kommer til å være tredelt. Det kommer delvis til å være informasjon om hva som faktisk er mulig å gjøre. Så vil dere få et opplæringskurs som går på hvordan å bruke verktøyet. Og så til slutt så blir det en økt med at dere skal produsere et læremiddel. Og i forbindelse med Det så er det viktig at du har tenkt igjennom på forhånd. Hvilket fag er det jeg ønsker å lage et, opplære, et digitalt læremiddel i? Du må ha tenkt fag, du må tenke tema du må og alderstrinn i forhold til dette her. Så at du har satt i gang den pedagogiske kverna i huet før du kommer til forelesningen er veldig bra. Så slipper du å sitte alt for lenge sånn hm, Hva skal jeg lage oppgave om? da? Og jeg anbefaler deg, Ta det faget du faktisk er best i. Eller det som er det ferskeste faget for deg. Det du jobber mest med for øyeblikket. Kanskje et tema som du skal bruke om ikke så lenge. så du faktisk kanskje kan bruke dette undervisningsopplegget på studenter eller elever. Da ønsker jeg deg velkommen til den store digitale tavledagen på Høgskolen i Østfold. Velkommen.